Vi tar økonomiske beslutninger ut fra hvordan vi tror økonomien vil se ut i nær fremtid. Gode tider skaper forventning om ytterligere økonomisk vekst. Dårlige tider skaper på sin side skepsis og frykt for økonomisk uvær. Slik går økonomien i bølger. Dette vet myndighetene. Vår viktigste kapital når vi skal løse utfordringene er kunnskap og alles arbeidsinnsats. Gjennom økonomisk politikk kan myndighetene dempe disse bølgene. De kan påvirke hvordan markedet, forbrukerne og selskaper oppfører seg. Målet er klart. Kontrollert inflasjon, lav arbeidsløshet, en jevn økonomisk vekst og gradvis økt velferd for landets innbyggere. Veien til dette målet er derimot ikke like klart. Hvordan reagerer markedet hvis en regjering uventet skifter kurs? Hva skjer hvis markedet ikke reagerer slik som en regjering har forventet? Hva er den optimale strategien for økonomisk politikk når økonomien rammes av konjunktursvingninger? Hei, gratulerer. Velkommen til Stockholm. Takk for det. Ja. I 2004 ble Finn Kydland og Edward Prescott tildelt økonomiprisen i økonomi. Det er særlig to arbeider som lå til grunn for utmerkelsen. Den ene handler om problemer med endringer i rammebetingelser i økonomisk politikk, såkalt tidsinkonsistens. Den andre er om drivkreftene bak konjunktursvingninger. Det var i Bergen i 1974 på Norges Handelshøyskole at Kydland og Prescott gjorde sitt første gjennombrudd. He arranged for me to visit Norway in 74-75. That's when we wrote the time and consistency paper. In the spring, and we used to be the ones working away there in the late afternoon. There was only three people in the Norwegian School of Business and Economics, Finn, me, and the lady that waxed the floors. We always got in her way. I løpet av dette året skulle de to økonomene definere et grunnleggende problem innen økonomisk vitenskap. I just think that when it comes to conducting monetary policy or fiscal policy or whatever, economic policy, it's best if the politicians have as little to say as possible. It is somewhat problematic with the short perspective that politicians have when they decide on economic policy. La oss tenke på økonomisk politikk som en regatta. To lag med identiske båter skal kappseile fra punkt A til punkt B. Fantastiske forhold på fjorden i dag. Begge lag holder god fart. Oi, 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 dette blir jevnt. Båtene har valgt hver sin strategi basert på båttype, mannskap og værvarsel. Men akkurat som i økonomien kan forutsetninger endre seg. Høyere råvarepriser, nye teknologier, svakere kjøpekraft. Hvordan reagerer skipperen da? Vi får beskjed om at vindretningen har snudd. Lag B velger å seile medvind. Se for en fart. De er fullstendig parkert lag A. Noen ganger kan det være lønnsomt å bytte strategi underveis. I hvert fall på kort sikt. Lag B baute til babord og styrbord hadde lenge ledelsen. Men lag A vant fordi de bandt seg til masten og valgte stø kurs. I økonomien tjener investorer seg styrtrike på finansbobler. Aksjespekulanter dobler formuen på en god børsdag. Samfunnsøkonomene og politikerne må tenke annerledes. Kydland og Prescotts modeller viser at forutsigbarhet og langsiktig tenkning er det som gir best forutsetninger for jevn og sunn økonomisk vekst. I mean, you can really sum up economy with one word: anticipation. And people do anticipate. What they do depends on what they think will happen. Exactly. In any system with good governance, people should know what's going to be, what the rules of the game are, and the rules must be followed. Yes, that is when you have good outcomes. Og Kydland og Prescott svar på dette her. Vi må hjelpe politikerne å forplikte seg til å føre en fast politikk, uansett hva som skjer, slik at politikken bør da i større grad være basert på faste og gitte regler som vi følger uansett, enn at myndighetene til enhver tid kan bestemme seg for hva som passer best der og da. Hvis man har en slik politikk, så vil det på lang sikt kunne være uheldig, og det er det Kydland og Prescott viser da, i en veldig komplisert matematisk modell i denne artikkelen. I 1977 publiserte Kydland og Prescott artikkelen Rules Rather Than Discretion – The Inconsistency of Optimal Plans. I artikkelen argumenterte de for at en fast økonomisk politikk ville gi best resultat over tid. Man kan vel si at delvis ut fra de empiriske erfaringene vi hadde på 70-tallet og denne
teorien til Kydland og Prescott, så har man fått en omlegging av pengepolitikken i de fleste land, som at man har fått at sentralbanken har fått en mye mer uavhengig stilling, og man har også forsøkt da å finne fram til forskjellige typer av regler for hvordan denne pengepolitikken skal føres, som da er åpne og erklærte, og hensikten eller intensjonen er jo da at folk skal bli minst mulig overrasket over hva sentralbanken gjør, for den følger jo bare den reglen man har annonsert på forhånd. Storbritannia lyttet tidlig til disse rådene. Og en lovfestet langsiktig økonomisk politikk har gitt øyriket en eventyrlig økonomisk vekst de siste 10 årene. Også her hjemme har Nobelvinnernes ideer vært viktige i samfunnsøkonomien. Det mest konkrete er den såkalte handlingsregelen om bruk av renteinntektene fra Statens pensjonsfond utland, altså oljefondet. Den sikrer at man bruker av inntektene, ikke av formuen. Politikere med dyre merkesaker kunne ellers lett latt seg friste av å øse av en slik pengebinge, og ødelegge totaløkonomien som resultat. Norges Bank spiller også en viktig rolle for en stabil økonomi. Målene for sentralbanken, det blir gitt av politiske myndigheter. Men de har delegert til uavhengige sentralbanker at de skal gjennomføre målet og sette renten. Så de har uavhengighet i instrumentbruken. Og konkret gikk man over til å styre etter prisstabilitet ved å følge et inflasjonsmål. Hvis du har stabile priser, så er det det beste bidraget vi kan gi til økonomisk vekst. I Norge har vi hatt en tradisjon for å ha fast valutakurs. Men det systemet brøt sammen på 90-tallet, fordi det som var riktig rente for å ha stabil valutakurs, var ikke riktig rente for å ha for norsk økonomi. På sommeren 1975 reiste Ed Prescott tilbake til universitetet sitt i USA. Prescott og Kydland skiltes i turbulente tider. Den 6. oktober 1973 angrep Syria og Egypt overraskende Israel. Etter 18 dagers stridigheter led Egypt og Syria et ydmykende nederlag og ble tvunget til å skrive under en fredsavtale. Krigen ble kortvarig, men konsekvensene ble langvarige og store for hele verden. Som en følge av krigen stanset de arabiske landene å levere olje. Olje ble mangelvare, bensinprisene skjøt i været. Ja, det skjer på motorveien utenfor Oslo denne bilfrie søndag, den første vi har hatt i Norge siden krigens dager. Det ble innført rasjonering på bensin i Norge. Den plutselige mangelen på olje forplantet seg videre i økonomien. Industrien stanset opp, folk mistet jobben, prisene steg. Verdensøkonomien gikk inn i en langvarig lavkonjunktur. Konjunkturer er en betegnelse som vi bruker på svingninger i økonomien. Normalt er det jo slik at økonomien vokser fra år til år. Nasjonalproduktet vokser fra år til år. Mens den faktiske produksjonen har en tendens å svinge rundt kapasiteten, så av og til har vi lav kapasitetsutnyttelse. Da sier vi at vi har en konjunkturnedgang eller en konjunkturbunn. Og av og til så har vi presser vi kapasiteten til det aller ytterste, og da sier vi at vi har en konjunkturtopp. Dette ser ut til å være noe som henger mer eller mindre uløselig sammen med et markedsøkonomisk system. En konjunktur er definert som svingninger rundt gjennomsnittlig økonomisk aktivitet i en markedsøkonomi. I en høykonjunktur er aktiviteten høyere enn normalt, og i en lavkonjunktur er aktiviteten lavere enn normalt. Konjunktursvingninger påvirker økonomisk vekst over tid. Å forutse og begrense konjunktursvingningene er en viktig oppgave for myndighetene. Kydland og Prescott hadde sin egen oppfatning av hva som kunne være årsaken. De lanserte realkonjunkturteorien. Før Kydland og Prescott lanserte denne såkalte realkonjunkturteorien, så mente vel de fleste at etterspørselen på en måte var for høy når vi var i en konjunkturoppgang, og at etterspørselen var for lav når vi var i en konjunkturnedgang. Mens det som Kydland og Prescott viste i denne artikkelen, det var at hvis man forsøker å dempe en oppgangskonjunktur, så betyr det at man hemmer den naturlige økonomiske veksten. Og hvis man forsøker å hindre en konjunkturnedgang, så er det at man forsøker å heise seg opp etter håret. Det er reelle forhold som gjør at produksjonen går ned, og det må vi bare avfinne oss med. I de siste 100 årene har store deler av verden gjennomgått en ekstrem forvandling.
Vi har gått fra et jordbrukssamfunn som lever av det jorda gir oss, til et høyteknologisk forbrukersamfunn med en overflod av varer du kan kjøpe. Teknologien har fått mer ut av ressursene om igjen og om igjen. Det har gitt økt lønnsomhet, som igjen fører til billigere varer. Forbruket øker, produksjonen øker, og arbeidstilbudet øker. I praksis har den vestlige verden gjennom 100 år hatt en serie høykonjunkturer med nærmest kontinuerlig økonomisk vekst. Teknologiske fremgangen, for eksempel, hvis den går i sprang, koblet sammen med at det tar tid å bygge nye maskiner, bygge nye fabrikker og så videre, sånn at det tar lang tid å tilpasse kapasiteten til de nye oppfinnelsene, så kan faktisk det føre til at økonomien går i sånne bølger som vi observerer i konjunktursyklene. Og hvis konjunkturene hovedsakelig skyldes sånne forhold, så er jo da policy-implikasjonen av det. Man bør ikke gripe inn, for det bare gjør situasjonen verre. Norge har på mange måter adoptert Kydland og Prescotts råd om å føre en langsiktig og stabil økonomisk politikk. Dette har bidratt til en jevn inflasjon, lav arbeidsledighet og en jevn økning av velferden på hele 2000-tallet.